Der. Er vi live? Ja. Ok, beklager. Det var vanskelig å få til teknologien I dag, så vi var 10 minutter forsinka. Men jeg håper at det var så som var flere som var med nå enn det var for 10 minutter siden. Og det positivt. Så vi skal kjøre en ny økt. Ganske samme som sist. Eller, det en stor forskjell, men det litt av det samme. Og vi skal bli sliten I dag også. Jeg har fått masse tilbakemeldinger på at folk ble ganske stiv og støl dagen etterpå. Jeg var knallstøl I 2 dager etterpå, så det et godt tegn. Det viser at øvelsene funker og at det tar, så det tenker jeg bare bra. Så her har jeg egentlig skrevet opp det som hovedøkta I dag. Vi kommer til å ta en kjapp titt på det. Vi skal varme opp først, men det her det som hovedmålet. Vi skal starte hvert minutt. Og så målet at per minutt så skal vi ta 10 push-ups, 10 squats og 10 skate jumps. Det da første øvelse. Det skal vi gjøre hvert minutt fram til 4 minutter. Så har vi et minutts pause. Og så skal vi ta nye øvelser. Så vi skal ta litt underveis, men først så må vi jo varme opp litt. Og vi kjører samme oppvarming som sist. Den synes jeg fungerer bra. Og det var 3 runder med 5 knæbøy, 5 push-ups, 10 sit-ups og 5 burpees. Så da tror jeg egentlig vi bare setter I gang, alle sammen. Det bare gjør 3 runder med det jeg sa nå. Så jeg starter og tar 5 knæbøy. 2, 3, 4, 5. Push-ups. 1, 2, 3, 4, 5. Over på sit-ups. Det gjelder med litt sol her nå. Blir litt brun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så skal vi ta 5 burpees. Alle husker hvordan de Det ned her. Opp der. Opp. 1, 2, 3, 4, 5. Første runde. Og det går 2 igjen. Og oppvarming. Så vi aldri synes det så tungt. Bra for det, ja. Ok, kjører vi I gang igjen. 1, 2, 3, 4, 5. Og så 5 push-ups. 1, 2, 3, 4, 5. 10 sit-ups. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så, det 5 burpees igjen. Sit-ups igjen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
og 10. Da siste øvelse på oppvarminga. Det burpees, 5 stykk. Så vi setter i gang. 1 2 3 4 5 Ok, så da er det bare å riste oss litt. Her er det jo en harde oppvarming vi kjører. I hvert fall det blir varm. Og nå skal jeg gå over til å forklare hva vi nå skal gjøre. Nå er planen at vi skal ha 20 minutter ganske sånn sammenhengende. Men at vi skal ha, når vi starter nå, så skal vi ha start hvert hele minutt. Så når vi starter, så skal vi starte første øvelse på 0 minutt. Og så da på den første øvelsen da, eller første minuttet, så skal vi kjøre push-ups, sånn som vi gjorde nå. Vi skal kjøre knæbøy, sånn som vi gjorde nå. Og vi skal kjøre skate jump, som er sånn som det her. Vi skal stå ganske lavt, og så skal vi til siden. Så skal vi kjøre 10 stykk. Så da har vi 3 øvelser som vi skal gjøre. Og alle dem skal vi rekke på 1 minutt. Så det som er poenget, jo fortere du tar øvelsen, jo lengre pause får du. Så alle de 3 her, til sammen 30 repetisjoner av push-ups, squats og skate jumps, de skal gjennomføres innen minuttet. Så da håper jeg at folk har skjønt det. Og hvis de ikke skjønner, så håper jeg at dere bare blir med lel og bare følger med. Men jeg skal prøve å ta en høyt. Og så skal vi ha pause fra minutt 4 til minutt 5. Og så skal vi kjøre ny serie, så det blir lettere å følge med. Så da tror jeg egentlig vi bare setter i gang. Og da må jeg kjøpe meg så klokka her. Du kan starte klokka. Og da skal vi starte med 10 push-ups. Og så skal vi ta 10 squats og 10 skate jumps. Dere må gjøre det ganske raskt. Og så tar vi, skal jeg forklare hvor lang pause vi får. Men følger du med tida litt selv, eller? Du må rope når det har gått... jeg blir jo ferdig før det har gått en minutt. Ja, ok. Så da er det bare å sette i gang. Klar, ferdig, gå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Går jeg rett opp i squats. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så jeg skate jump. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det vil si, nå er det 15 sekunder pause. 10 sekunder pause, så starter vi igjen. Og det skal vi nå gjøre hvert fjerde minutt, nei, hvert hele minutt. Så starter vi om 5, 4, 3, 2, 1. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og jeg er tung på push-up, så tar jeg på knær. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Skate jump. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så da starter vi igjen om 15 sekunder. Så her er målet å bli ferdig med øvelsen. Slapp av litt rann, og så starter vi på nytt. Så nå er det 2 ganger til, og så er pause i 1 minutt. Vi starter om 3, 2, 1, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rett over i squats. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så skate jump. 1, 2, 3, 4, 5.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Vi gikk fortere. Da har vi 20 sekunder pause. 15 nå. Vi skal gjøre en siste gang. Så skal vi ha et minutt pause. Så det er bare å stå på. Vi starter med 5, 4, 3, 2, 1. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så da skal vi ha ett minutt pause. Og da skal vi forklare neste øvelse. Neste øvelse kjenner alle til. Nå skal vi rekke det like an. Men nå skal vi rekke å gjøre 12 burpees innen minuttet. Det går an. Det er godt. Så på minutt 5 så skal vi starte. Og så skal vi kjøre 12 burpees med start hvert minutt. Og det er kun den øvelsen. Så da er det bare å være effektiv og smart. Og så er det 12 burpees som skal kjøres. Så da er det snart et halvminutt igjen. I hvert fall jeg kjenner at det her det kjenner bli hardt. Men det er en perfekt start på helga. Er vi all good bort på her, Anne? Ja. Ja, veldig bra. Er det noen som stiller noen spørsmål? Ja. Ja. Du får prøve å svare. Ja, det var litt arig for at du ikke snakker engelsk, men ellers... Yeah, I'm sorry, but we are going to train and we can translate it later. Vi, det er jo jeg som gjør det da. Ja, Anne, we'll translate it. Ok, da starter vi igjen. Og 3, 2, 1, ja. Jeg skal gjøre et stolt stykk. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Så vi 20 sekunder pause. Den her er tung. Den kjenner jeg blir tung. 12 stykk. Hold da. Da starter vi igjen om 5. 3. 2. 1. Yep. 1. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Å, herregud. Rekker jeg treffer. To ganger nå. Og så er det et minutt pause. Vi starter om 5, 3, 2, 1. Yep. 1. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10,
elve. Åh, varsel. Ja. Unnskyld, så bare flyger. En gang igjen. Så vi har et minutt spørsmål. Og vi starter om. 5, 4, 3, 1. Ja! 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Ni, ti, elve, og tolv. Så nå skal vi kjøre neste, og der er det, kaller det running langs. Vi skal kjøre fem av den. På hver fot. Da må du vise hvordan det er. Den er sånn her. Hvis vi går sånn, skal vi... Skal vi hoppe opp. Vi skal ned. Vi skal gjøre sånn. Fem per fot. Og så i tillegg til det, så skal det kjøres 8 plank-ups. De er sånn her. Nesten samme som Bjørgen, men sånn. Skal vi kjøre sånn, 8 ganger, 1. Så... Starter om 20 sekunder. Og nå er vi over halvveis. Vi er halvveis. På hele økta. Folk synes det er tungt. Synes det er tungt? Ja. For mange burpees. Ja, den var døden. For på dreften av. Så, men nå er det litt annet. Vi starter. Her er en god på selv, men nesten er tung. Så da starter vi. Fem. Tre. Fire. Fem. Og så plank-ups. En. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da har vi 20 sekunder pause. Skal man prøve på hvordan man kan, om du har noen alternativer, hvordan man kan gjøre de øvelsene du gjør på gulvet for folk som ikke kan ligge på gulvet med dårlig benk? Nei. Jeg synes det er noen med knærne selv, men jeg bare prøver å ha noe mjukt under. Du, en! Ja, vi starter! Ja, kanskje... 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, plank ups, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nei, men med dårlig knær så er det bare å prøve å ta en pute under hvis det er vondt for at det er hardt. Sikkert, ja. Og hvis det er vondt for at man har skadet seg, så må man prøve å gjøre mer med overkroppen. Midlertid, så skal jeg vise en tøyengel jeg setter på. Men nå skal vi starte igjen. Og vi starter der. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Plank ups. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. Og så en siste gang. En siste gang, og så har vi igjen kun ett sett. Og da vi ferdig, faktisk. Med det her. Og så skal vi ha en liten godbit til slutt. Alle elsker magetrening. Så vi starter igjen. Siste runde på denne. Vi starter. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, og så plank ups, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og nå har vi et helt minutt og 20 sekunder pause. Og da skal vi gi siste øvelse, eller siste set. Og der heter 15 mountain climb. Vi kjørte vi sist, men her med litt annen vri. Så skal vi kjøre 15 mountain climb, bare at vi skal ut til siden. Så skal vi kjøre 1, 2, 3, 4, 5. Skjønner dere? Knæren ut mot albuen. Og så, siste øvelsen vi skal kjøre, den har vi kalt in and out squats. Og den sånn som det her. Skal stå med her. Med litt brede. Og så skal du hoppe inn, hoppe ut. Hoppe inn, hoppe ut. Og der skal vi gjøre 10 stykk. Ok? Så her blir hardt. Men det siste er 4 ganger nå. Og så begynner vi å nærme oss ferdig med løkstå. Det er først å bli tårlig nytt mer snart. 20 sekunder. Nei, jeg er skikkelig slitt. Jeg bare må slite meg. Ok, 10 sekunder. Mountain climb. Ut til siden. Starter om 5. Husk på at vi skal gjøre 15 stykk. Vi starter. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og så, rett over her, og så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det er ganske kjapp. Da blir det mer pause. Eventuelt, den som synes dette er litt for lett, kan du legge på da, på begge deler. Både på mountain climb og på in and out squats. Legg på flere runder? Nei, legg på flere antall. Ja. For eksempel kjør 15, så kan du kjøre 20 for eksempel. Hvis du kjør 10, så kan du kjøre 15. Ja. Hvis man vil ha mye mindre pause. Men dette skal være family friendly altså. Ok, vi starter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Så, rett over. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det blir langt pause her. Jeg tror vi brukte kortere tid, lengre tid. Eventuelt skal vi gjøre det saktere da. Det er et annet alternativ. Men jeg blir med pausen nærmere godt det. Så vi starter 15 sekunder. Og vi har igjen to ganger. Så vi er ferdig med pustinga og styrkebiten for så vidt da. Vi har igjen litt mage. Ok, vi starter om 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Når jeg tenker meg om, så burde det være 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ta den en gang. Og så må vi bare snu arket mitt, juksearket mitt her. Og så har vi en litt magerygg. Vi starter om 10 sekunder. Ok. 5. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Rett over I sånn in and out squats. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Der. Da kan vi trykke på klokka, pause, reset, og så... Er det noe trøbbel? Nei. Det mye russere som ser på deg. Mye russere? Ja, det... Kanskje du skal se hit da? De ber om det. Ja, de har spurt ganske mange. På norsk, til og med. På norsk også, ja. Du kan jo ta den på engelsk. Nei, trener jeg for å slå Bo Slonhoff. Nei. Det hender seg vel. Så, men nå skal vi over til magetrening. Så nå har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 øvelser til magen. Bitter litt på ryggen, og så er vi ferdig. Hvor lenge går vi på den? Ja, vi har holdt på 27 minutter. 27 minutter. Åja, da begynner vi å ha trammet da. Ja. Så da, men vi har snakket litt I starten. Ja. Nå starter vi med magerøtsen. Her 30 sekunder på, så du må starte klokka da. Ok. 30 sekunder på. Bare starte den. Starte på 30 sekunder. Klar? Ja, sett over. Ok. Og så, da starter vi med liggbissen her. Og så gjør vi sånn her. Det det vi skal gjøre første 30 sekunder. Ja. Og da starter vi. Om 15 sekunder, her kan jeg ta neste øvelse også. Da skal vi sitte, og så skal vi kjøre sånn. Gjør 10 sekunder pause. Ok, vi starter om 3, 2, 1. Her det viktig at korsryggen nede da. Du har hatt meg bukser da. Ja. Du, Johannes, da blir du på, men kan ikke du være så snill og snakke russisk? Men jeg kan ikke russisk. Tisken igjen. Du kan jo si hei, det på engelsk da. Pause. Hello all my Russian fans. Vi starter om 4 sekunder. Husk øvelsen, sitt og kryss. Og vi kjører. Folk begynner å bli sliten nå. Ja, vi snart ferdig nå, folkens. Bare hold ut. Det blir sykt deilig med fredagstaco etterpå. Ja, jeg gleder meg til tacoen her også. Oi, det blir godt med taco. 15 sekunder igjen. Oi, arbeid tatt bakover. Kom igjen. Sier du frem når den 40? Ja, den skal jeg si frem, ja. Det 5, 4, 3, 2, 1. Ja. Ok, og nå? Skal vi ned igjen, og så skal vi kjøre sånn her. Lik å kjøre benene opp og ned, bare sånn her, ned på her. Og vi starter. Jeg liker å padle litt med benene. Jeg synes Ane skal være med neste vekt. Jeg gidder å spørre om Pernille skal være med neste gang. Jeg kan ikke si det med henne. Jeg skal i hvert fall ikke være med. Pernille og Ola. No way. Jo, jeg skal i hvert fall ikke være med. Og så lurer jeg på noen ting da. Ja. Neste dag kan være booty-trening. Ja, rumpetrening, ja. Jeg trener mye rumpe. Neste øvelse. Jeg kan ha egen booty-trening. Må følge med nå. Neste øvelse sånn. Og vi starter der. Er det noe?
ræva, synes du? Si fra noe her. Ja, jeg skal si fra. Tre, to, en. Ja. Åh. Neste øvelse er sykkel. Kryss. Vi skal gå sånn. Alle skjønner. Åh, det svarte. Det er så dumt å gi øvelsen, så. Det er jo mye ting i det. Hva går det da? Åh, vi har blitt så slitt med den. Jeg ser det. Bare. Siste øvelse. Crunch. Benene sånn her. Overkroppen. Litt opp mot. Hva er det? Tid skal ned. Ja, da. Ok. Er du ferdig? Vi egentlig ferdig. Jeg tror vi har 30 minutter. 31 minutter og 40 sekunder. Men vi har snakket litt også. Det har vi. Så jeg tror vi kan godt ta et par ryggøvelser. Alle har godt ta det. Ja, det har alle godt ta. Så vi går og dropper pausen nå. Ja. Så kjører vi rett på, og vi starter om 15 sekunder, det blir 15 sekunder pøsse. Det er noen som har gitt opp for i dag, mageøvelsen tok knekken, men... Ja, jeg har tatt knekken bare, men nå skal jeg love dere at det blir ganske mye lettere ryggøvelser, i hvert fall synes jeg. Så nå kjører vi et par øvelser. Det er første øvelsen er sånn her. Kjører 5 på hver side, så bytter vi og så gjør vi 2 gang. Klar, ferdig, gå. 1, 2, 3. 4, 5, bytte, 1, 2, 3, 4, 5, bytte igjen, 1, 2, 3, 4, 5, siste gang, 1, 2, 3, 4, 5, så legger vi oss bare ned på sånn, og så skal vi bare svømme litt bryst i 30 sekunder. Vi starter der. 1. 15. Ja. Åh! Og der er vi ferdig. Jeg tror vi takker for noe. Ja. Takker for økta. Nå kan gjelder sammen spise fredagstakken sin. Med god samvittighet. Hvertfall skal jeg gjøre den. Og så håper jeg at dere synes det var artig å se på. Og vi legger selvfølgelig ut den videoen her. Den blir oversatt nå ganske kjapt. Så det er bare å følge med for dem som da har sett den på norsk, men som ikke snakker norsk. Hvordan skal de liksom skjønne at du sier det? Ja, det blir jo stekst av under, da. Nei, det går ikke, men jeg forstår det. Men vi avslutter, og så... Kanskje du skal avslutte på engelsk og si at den kommer? Ok. This vlog will be translated and it will be out later tonight. Ok? Nice. Very good, Johannes. Yeah. Nei, så vi avslutter, og så sier vi takk for noe. Håper alle som har tatt tid, og så... Håper at flere av dere kjører inn økte her senere også. Den her er jo tung, men jeg er kjempeflønt. Nå er det to økte på YouTube som ligger der, men jeg har en måte å trene på den. Ja. Så nå snakkes vi. Takk for oss. Ha det bra. Svetting.